So just outside. Kawaki. Ja, så veldig ofte når vi gjør en rendring, så mister han den der på slutten. Det er en feil i aksess. Fag 2. Det var her. Jeg trodde det het fag 2, ja, men det gjorde det altså ikke. Det var resultat. Fag 2 karakter. Ja, lurte med den der. Ja. Den kan vi ta vekk. Vi må fikse denne her. Fag 2 karakter. Ja. Og så glemte han denne på slutten, som han alltid gjør. Jeg vet ikke helt hvorfor han gjør det, men greit nok. Ok, skjedde noe nå? Det var ikke mye interessante tall. Masse nuller. Ok, varum? Men vi fikk nå skrevet ABCDEF i hvert fall, og så får vi masse nuller, så åpenbart er det en feil i programmet vårt. View, design view. Og så må vi se på kode. Ok, hvor er det vi teller opp? Det kan selvfølgelig at vi aldri kommer inn i her. Ok, det er enklest å gjøre nå. Det er litt feigt, men det er å debugge. Det er helt sikkert noe feil enn det der selekten eller noe sånt. Jeg tror kanskje at han velger ingenting. Nei. Emnekode er matt 110, og vi valgte adm 100. Sortering er baklengs. Varum? Altså vi har valgt adm 100 og matt 100. Nei, nå må vi gå opp hit og så sjekke litt mer her. Adm 100, er det større enn matt 110? Ja, det vil jeg si. Nei. Ja, er det noen noe som forklarer hvorfor vi... Nei, større, ja, vent litt. Hvis det skal være mindre der, selvfølgelig. Hvis de er sortert i riktig alfabetisk rekkefølge, hvilket de er her, så beholder vi sorteringen. Hvis ikke, snur vi. Yes. Da. Ok. Der har vi funnet ADM 100, og det er lik ADM 100. Kjempeartig. Vi legger inn karakteren som en B. Og husker studentnummeret, som er 29742. Tar vi neste. Emnekode er lik ADM 100. Han er der studenten fra i sted. Han har ikke tatt noen flere fag. I hvert fall ikke matt 100. Så nå har jeg fått en ny student. Og han heter 29742. Var det samme siste? Ja. Han har tatt to karakterer. Vi vil ikke ha A først, vi. Selvfølgelig det er feil. For det, da må vi ta A-en først. For nå har han fått ny karakter D, sant? Han fikk D første gang, så fikk han med det B andre gangen. Da må vi enten bare si fra at hvis vi allerede har registrert noe for han. Ja, altså, jeg kan løse det her veldig billig med å skrive det jeg ser der. Da registrerer vi først D-en hans, og så registrerer vi B-en, og så husker vi B-en neste gang.
Det er kanskje det enkleste. Alternativ kunne jeg sagt, hvis nummer er forskjellig fra nummer, så jeg bare registrerer for nye, registrerer bare den første. Men vi snur denne der sorteringen på karakter, der får vi de dårligste karakterene først. Og hvis vi går tilbake nå, Alm 100, yes, og da får han karakteren deregistrert, og det her er nummer 29742. Og så går vi opp igjen her, Alm 100, og her har vi 29742 igjen. Oi, men denne gangen får han en B, og nå er det B'en vi husker. Så da har vi løst problemet. Nå måtte jeg bare snu den sorteringen av karakter. Ok, vi går videre. Ny emnekode. Matt 110. Det er ikke like Alm 100, så det må være denne. Hva er nummeret nå? 29742. Flott. Han har tatt begge fagene. Må vi ha denne? Hva? Nei, nummeret kan du lukke opp flere ganger fordi at han kan ha flere karakterer i første faget. Ja, og her har vi et lite problem, sant? Fordi at hvis jeg tok vekk den, altså det må jo være, altså vi kan godt trykke delete sånn, for emnekoden må være fag 2 nå, for hvis det var fag 1 så ville han slå til her. Men her har vi problemet med at vi kan registrere samme studenten flere ganger. Er du enig med meg? Altså, problemet er at nå får vi den dårligste karakter 2 i fag 2 først. Det er veldig dumt. For vi kan ikke telle opp. Her kunne vi bare sette på nytt igjen, bla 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 bla, for vi gjør jo ingenting med det, men her begynner vi å telle opp et array. Og det er ikke så veldig lurt. Er dere klar over hva som er problemet mitt nå? Ja, han blir talt opp mange ganger, han. Ja. Og vi vil jo helst bare telle opp en gang, for han er gjøken her, da. Nå må vi finne maksimum, eller høyeste karakteren, altså i begge fagene, før man registrerer noe som helst. Ja, altså, en måte å gjøre det på her, det er å si ok, det som skjer her da, er at så lenge emnekode fag 1, så registrerer vi karakteret og nummeret. Så kommer vi til at vi har samme fyren en gang til, men nå med fag 2, så husker vi fag 2. Jeg forsøker å ta vekk denne nå, og sorterer jeg vanlig rekkefølge. Jeg skal ta vekk litt her. Ta vekk den, sorterer jeg vanlig rekkefølge. Får vi beste karakter først? Nei, det går heller ikke bra, vet du.
Ja, du kunne gjort det, men det var veldig kjekt å kunne gjøre det i one go, da. Jo da. Se her. Nå har vi funnet... if... Ok, hvis nummeret er forskjellig fra det jeg har laget, så lager jeg karakteren på nytt igjen. Eller så hvis det er samme fyren som kommer flere ganger, så registrerer jeg bare første karakter. Den må jeg ha med siden at nummeret gikk 0 første gangen. Denne kan gå inn i loopen. Det, jeg så på den løsningen vi laget i fjor, og det var pinlig en feil der. Det har ikke tatt hensyn til det der, altså. Yes. Ok. Nummer lik 0. Første emnekode. Første student. Nummer lik 0. Vi husker karakteren, hvis ikke. Else, hvis vi har fått det samme nummeret, så teller vi opp karakteren, og da teller vi opp den beste karakteren, for den kommer først. Og så må vi passe på at vi ignorerer etterfølgende. Sånn. Ok, hva er det jeg har tenkt nå? Jeg sorterer karakterer på beste karakter først. Når første fyren kommer her, så registrerer jeg den beste karakteren. Og jeg registrerer ikke flere karakterer på samme fyren. Hvis vi får karakter for fag 2, så registrerer jeg den i R-reie, og det beste karakteren registrerer, og setter nummer lik 0, slik at du ikke får registrert flere for han gjøken her. Vi skal forsøke å kjøre den her nå. Save. Ok, første emnekoden er 100. Nummer lik 0, så vi slår til fordi den setningen er true. Vi registrerer karakteren B, som er beste karakteren på han her, 29742. Gå opp. Neste emnekode er 100. Men nummer er ikke lik 0, og nummer er ikke forskjellig fra det forrige, så vi registrerer ikke karakteren. Det blir en dummy. Så går vi opp. Er emnekode lik 100? Nei. Er nummer lik nummer? Yes. Da registrerer vi den nye karakteren som er B, den gamle en B, for han gjøken her. Så nå har vi telt opp. Omgjør til integer. Så det går fint. Nummer lik 0. Gå opp hit. Neste. Emnekode er matt 110. Nei. Hvorfor ignorerer vi den? Nummer lik? Nei. Det er en fyr som bare har tatt matt 110 og ikke tatt ADM 100. Her kommer ADM 100 igjen. Nummer lik 0. Vi registrerer en D for 37117. Yes, og han har tatt matt 100 med karakteren F. Så han har D i det ene faget og en F i det andre. 4 ganger. ADM 100 er en ny ADM gjøk. C, og det her er 400011. Han har tatt ADM 100 en gang til, kanskje, eller en ny fyr. Nei, det samme fyren. Fikk en C. Vent litt. Var det samme fyren som i sted?
Nej, det är en annan, det är 4400 det här. Så han vi hade fra SD, han der 4011, han hade bara tagit alm 100. Okej. Okay. Emnekode är lik alm 100. Ny fyr. Registrera alm 100. Emnekoden är alm 100. Ny fyr. Eller var det? Ja. Eller jente för en sak skyld. Matt 110. Og det er samme jenter som tok til sted, vi registrerer. Ja da, nei, det her virker nå. Der ser du, har vi begynt å få noen tall. Ulempene som jeg sa i forrige time, karakterdata er reelle data. Kan si, hva er ulempen med å jobbe med reelle data? Jo, det er at det er litt vanskelig å lage en fasit. Så nå tar jeg kopi av denne her. Og vi kaller den karakterdata. Jeg kalte den andre karakterdata X. Det var lurt av meg. Nummer 1, ja, IBE 110, bedre seg betraktelig, men det er også en fyr som tar opp igjen masse karakterer. Og som gjør det alltid mye bedre andre gang enn første gang. Student nummer 3, han har bare tatt IBE 151. Student nummer 4 har bare tatt IBE 110. Student nummer 5 har tatt IBE 151 og fått en B, og så har han tatt IBE 110 og fått en C. Har vi tatt alle tilfellene nå? Ja, vi har repeated karakterer på begge kursene, og vi har noen som har tatt bare det ene kurset, noen som bare har tatt det andre kurset. Yes! Ops! Skrev ikke ut resultat. Efter okej. Jag har kört på nytt. Sätter du det så i tabellen? Ja, jag gör det här. Men. Ska vi se. Ja, men det vi finner ut av det. Ska vi se. Enkelt här upp. Da. Muligheten var åpen eller et eller annet. Ikke hvorfor. Nå gjelder det for oss å se, ligner det her? Er det reelt i forhold til våre karakterdata? Og da er det selvfølgelig, jeg ser det tåpelig med sånn masse sånn, bruke masse plass på grensesnittet. Det er ikke plass til å få det. Men nå fikk vi begge tabeller. Ok. Vi har en kandidat som har tatt 110 og 151, og fått en C i 110, det må være 110, og en D i 151. Det har en fyren der.
Vi setter en minus foran på å fortelle at vi har forklart den. Så har vi han som har tatt 110 to ganger. Beste karakter er A, og han har tatt 151 to ganger, og beste karakter er A. Vi forklarer han AA i begge kursene. Nummer 3 har tatt bare D, 151, og er da ikke med i tabellen. 4 har tatt bare 110, og 5 har tatt bare 151, og 6 har tatt bare 110. Og da har vi forklart den, og vi har forklart den. Det er bare to stykker som inngår i tabellen vår. Yes. Skal vi teste litt mer? Vi kunne kanskje da si at han har 6 har tatt IBE 151, og første gangen fikk han en F, og så tok han IBE 151 på nytt igjen, og fikk en D. Og det her betyr at vi skal ha en C-kolonne og D-rad til. C-kolonne, D-rad, den her økte med 1. Stemmer det? Jeg tror det. Vi må sjekke. Det kan hende vi har gjort noe feil. Skal vi se. Vi har altså to som har fått A i begge karakterene sine. AA. Hvem er det? Nummer 1. Ok, vi tar 1 først. Han har fått en CD. Nei, nå har vi rotet. Her forklarer jo ikke. Hvor har han CD-en da? CD er der, ja. Ok. Da har vi forklart 1 der. Da er vi ferdig med han, og han nummer 1. Nummer 2, han skal ha en AA. Greit. Nummer 3, ikke med G med. 4, ikke med. 5, ikke med. 6, ha CF. Han er talt opp feil, altså. Ser dere det? Jeg har fortsatt noe uforklarlig her. Kan dere forklare det her? Vent litt. Jeg har en liten forklaring for hvorfor vi ikke får det riktig. Fordi at vi har glemt å nullstille vårt array. Fryktelig tabbe. Det der blir ikke nullstilt. Det var litt for høye verdier, skjønner du? Yes, da blir det her mer riktig, skjønner du. Da er vi da. Da får vi enere rundt omkring her. To der, en der. Skal vi se på hva som skjer når vi har sånne enkle verdier? Vi kan begynne helt fra toppen, så får vi... Som vi snakket om i går, det å forstå sånne program og gå gjennom de, det å lære å lese. Det er selvfølgelig bare å holde jobben, vi skal lære å skrive det jo. Ok, CMB fag 1 i IB 110, ikke lik 0, vi hopper over den. CMB fag 2, 151, ikke 0, vi hopper over den. 110, ikke lik 151, vi hopper over den. Vi nullstiller hele array. I for verdien 1,
J får verdien 1, R av 1, 1 er lik 0. Neste gang får J 2, 1, 2 er lik 0. Så får J alle de 6 verdiene i første raden. Nå har I blitt lik 2, andre raden. Og så går vi helt til hit, men jeg trykker bare Ctrl F8. Er 110 mindre enn 151 alfabetisk? Yes! Da bruker vi standard sortering nedenifra og opp. Vi kan etterpå sjekke om det virker mye motsatt. Da skal vi plukke ut alle karakterer der vi snakker om IB110 og IB151. Studentnummer skal sorteres stigende, emnekode skal i vårt tilfelle sorteres stigende, og karakter skal sorteres stigende. Første emnekode får IB110. Dette er studentnummer 1. Og vi husker C-en hans. Den er registrert. Neste emnekode er 151. Og siden emnekoden ikke er 110, så må den være 151 her. For det er bare de to vi holder på med. Og vi har samme student nummer 1. Og han har nå fått karakteren D. Så vi registrerer en C-kolonne og en D-rad. Teller opp med 1. Yes, og så gjør vi det her 4 ganger. Neste student emnekode er IB110, flott. Student nummer 2. Husker karakteren A. Han tok karakteren flere ganger, men A er hans beste karakter. Nå har vi fortsatt student nummer 2. Men siden vi har den forskjellige her, så hopper vi over den. Ideen er at vi registrerer bare én karakter for han gjøken her. Nå har student nummer 2 kommet til IB151. Teller opp. Den. Og så kommer vi til IB110 igjen. Nei, 151. Det er en student som bare tok 151. Han heter nummer... Nei, det er flere karakterer på 151. For han nummer 2 tok flere på 151. Men vi har satt nummer til 0, det gjorde vi der i sted, så vi oppdaterer kjære vårt. Enda 151. Det er en ny student, men har bare tatt 151. Det er ikke registrert. Endelig en student som har tatt 110. Student nummer 0, så vi går inn. Vi husker karakteren er B, og student nummer er 4. 151, fortsatt student nummer 4, nei, det er student nummer 5. Registrerer ikke, for 4 tok bare det ene faget. 110, student nummer 6. Husker karakteren en C. Og så kommer vi her, og det er fortsatt student nummer 6. Teller opp. Da har vi tatt en som har bare tatt 151, ignoreres, og så er vi ferdig. Nullstiller resultat, den er blank, og så setter vi inn det her, og da setter vi inn, lager den bokstaven, A, B, C, D, og så husker vi verdiene her. Ja? Det var at jeg ser ikke den første gangen han legger inn det første faget, vil ikke den legge seg inn i R-eie første gang? Hva tenker du? Nei, altså... Hvis det er første gang du registrerer en student på et fag, så vet du ikke om han har vært registrert før eller ei? Nei, men nå skal du høre. Kluet ligger her. Og i sorteringen. Hvis vi ikke hadde sortert, så ville dette gått i dass. Men jeg vet at alle karakterer som gjelder student nummer 1, de kommer først. Sånn. Så hvis vi ser på vårt array her. Så har jeg sortert her. Og så har jeg sortert... kan vi sortere på begge to? Yes! Og på alle tre, yes. Ha,
Det var bra at Visual Basic klarte det da. Jeg er alltid glad i Visual Basic. Den sorteringen der er vår sortering. Først alt som gjelder student nummer 1, så det som gjelder student nummer 2, så 3, 4, 5 og 6. Sånn. Dette her er smart. Ok. Han har tatt IB110. Vi registrerer karakteren C. Hvor gjør vi det? Jo, det gjør vi hvis jeg klarer å få begge to oppe samtidig, det ville jo vært helt fantastisk. Det registrerer sånn, så den sånn. Ha! Der vet du, sånn er det vi skal lage programmer. Vi skal ha et enkelt eksempel, og skal vi ha koden. Ok, nå begynner jeg her. Leser første rekord. Er emnekode lik CMB-fag 1? CMB-fag 1 er 110. Yes. Det er likhet. Er nummer lik 0? Ja, jeg satt nummer lik 0 der oppe. Glem den, det står år her. Nummer lik 0, vi går inn hit. Vi husker karakteren. Hva er den? C. Vi husker studentnummeret. Det er studentnummer 1. Går vi ned hit, flytter oss til neste rekord. Nå er det det som er current rekord, den der. Sånn. Vi går opp hit. Er emnekode lik 110? Nei. Da kommer vi hit. Er nummer lik nummer? Jo, det her er fortsatt studentnummer 1. Og så teller vi opp R-eier. Radindeksen er D. Kolonnindeksen er C. Så R-eier vårt av DC telles opp med 1 borti her. Før var det 0, nå er det blitt 1. Vi har fått 1 kandidat som fikk D i 151 og C i 110. Kjempefint. Vi tar neste linje. Det er student nummer 2. Sånn? Er emnekode lik CMB fag 1? Er emnekode lik 110? Yes. Det er 110. Vi går inn hit. Er nummer lik 0? Ja. Hvorfor nummer lik 0? Jo, vi satte det til 0 der. Husker vi karakteren, og hvilken karakter husker vi? Han har mange karakterer her, men vi husker A-en. Kjempefint. Nummer er lik 2. Vi går rundt igjen, og nå kommer vi hit. Er emnekode lik 110? Ja. Vi går inn hit. Er nummer lik 0? Nei. Nummer er 2. Er 2 forskjellig fra 2? Det nummer vi henter nå, det er det totallet der. Og siden de ikke er forskjellige, så gjør vi ikke det der. Dette er en dummy setning. Vi ignorerer den der F-en. Og det er helt riktig. Vi skal huske beste karakter. Så om han hadde jo tatt 100 eksamener nedover hit, så lenge det er kandidat 2 og IB110, så er vi ferdig med den. Glem det. Ok, nå er vi ferdig med den. Så kommer vi hit, og han gjør ikke noe å ta flere eksamener 151 år, men han har jo forbedret seg, så vi må jo si at det var bra. Nå kommer vi opp hit. Er emnekode lik 110? Nei. Er nummer lik nummer? Yes, vi holder fortsatt på med nummer 2. Oppdaterer karakter, og den karakteren der, den husket vi derfra, det var en A, og den karakteren her en A, så her teller vi opp R-et vårt. A av A blir AAA pluss 1, altså 1 på de som har fått A i begge fagene. Setter nummeren til 0, det er viktig. Får vi gå opp igjen hit, er emnekode lik 110? Nei. For nå er emnekode lik 151. Er nummer lik nummer? Nei, nummer lik 0, og nå er nummer 2, så vi ignorerer den. Så det som skjer her, er at den blir tatt, den blir tatt, den blir tatt, den blir ignorert, den blir tatt, den blir ignorert. Nå er vi kommet helt til kandidat 3, og det er en kandidat som bare har tatt det ene faget. Ok, vi kommer i til. Er emnekode lik 110? Nei. Nummer lik 0? Nummer lik 3. Er de like? Nei. Så vi ignorerer han her også. Den rekorden der får ingen betydning. Og det er rett. Tar vi nummer 4? Han har tatt 110. Er emnekode lik 110? Yes. Er nummer lik 0? Ja. Registrer karakteren for nummer 4. Og hva slags karakter fikk han? Jo, B. Vi går rundt igjen. Neste 5. Så ser vi emnekode lik 110. Nei.
Er 4 lik 5? Nei. Så vi ignorerer den nå. Så den blir ignorert, for han har bare tatt 110. Den blir ignorert, for han bare tatt 151. Så kommer vi til nummer 6. Opp igjen hit. Emnekode IS. Emnekoden for nummer 6 her er 110. Han har fått en C i det faget, og nummer lik 0, så vi registrerer den. Og vi husker, altså vi registrerer karakter C, og vi registrerer nummer lik 6. Gå opp igjen og leser nest siste linje her. Er emnekoden lik 110? Nei. Er nummer lik nummer? Yes. Det er nummer 6 vi har husket. Det er nummer 6 vi har nå. Oppdaterer karakter, og hva er karakteren? D. Ferdig med den. Så går vi ned hit. Kommer opp hit. Er emnekoden lik 110? Nei. Er nummer lik nummer? Vel, innest nummer er 6. Det er nummer besatt til 0 i sted, så ikke nå ignorerer. Så nå tror jeg vil si at jeg garanterer at det her virker. Er det her klart? Altså, kunsten er sorteringen her. Det vi ikke har sjekket er hva hvis jeg vil ha omvendt her. Kan vi se etter 151, 110. Da sorterer vi emnekode baklengs, for det blir emnekode her med sortering DSC. Den er litt for stor for å skrive ut, da må vi ta en sånn debug print. Siste. Emnekode sortert baklengs. Den DSC-en satt vi inn der. Ok. La oss se på det gamle resultatet vårt. Ok, og han er spolt til venstre. Jeg får ikke lov å gjøre noe mens jeg er inne i en kode. Ja, shit. Vi bare stopper han. For jeg gjorde jo sånn, ja. Ja. Ok, jeg gjør det om igjen, sånn som vi gjorde i sted, tell opp, og da har jeg fått et resultat. Og så husker vi at her har vi en 2 i CD. Jeg skal bare sjekke om vi takler å kjøre motsatt vei. Men ikke helt, skal vi se. Vi hadde altså i tabellen vår her, i kolonne C, i rad D, så hadde vi et totall, og det var når dette var 110, og dette var 151. Sånn, og så lager vi den, og så snur vi de her, 151, 110, tell opp. Og da skal vi ha et resultat der vi får et totall i DC. For nå har vi snudd fagene. Så det stemmer. Så vi takler det at fagene, den er med at vi sorterer fagene alfabetisk. Da gjenstår det bare å save den. Kalle den her karakter data rename. Og kalle den
karakterdata. Ja, vi burde hatt en beskjed her at vi var ferdige da. Det er jo litt sykt at vi ikke har det. Ok, hva er det vi kan lese den tabellen her hvis vi skal forsøke oss å si at det her var meningen var å gjøre noe fornuftig? Det er at det er noen, skal vi se, det er noen som gjør det bra i begge disse fagene. Og i en ganske stor gruppe så er det bra i det ene. Sant? De som får A i fag 2, de får enten stort sett A eller B i det faget. Men det er noen som gjør det dårligere i det faget enn i det andre. Så det er forskjell på fag. Hvis vi ser på de som har fått A i det første faget, som i mitt tilfelle var ADM 100, så det er stor forskjell på det, for det er et administrativt fag og et mattefag, sant? Og det er kanskje mattefaget som er tøffest. Så det er de som har fått A i ADM 100, de har fått stort sett gode karakterer i matte, men det er noen som har fått dårlige karakterer nedover. De som har fått dårligst karakter, se på de som har fått F i matte. Så noen av de fikk pinne A i ADM 100, og de har fått stort sett gode karakterer. Dette er de som fikk en F i ADM 100. Er det noen av de som har fått A i matte? Ingen. Men noen som får C, og noen har fått F. Så nå er ikke jeg ute etter å forklare sammenhengen mellom kurs, men altså, dette er litt meningen. Det kan gi deg data. Vet dere hva den SNG er for noe? Det er noe sånn statistikk eller noe sånt? Ja, det var veldig få. Det var ikke mange som hadde. Det er egentlig bare de to der jeg har noe data for. Nei. Yes. Så det er egentlig ADM 100 og MATT 100 her som er interessant. Men for å summere opp hele greia. Det er mange måter å løse det på, selvfølgelig. Det som var kluet her, det var og sorterer det her på en fornuftig måte. Og så sier vi, siden fag 1 kommer først, vi er kun interessert i de som har tatt eksamen i begge fagene, og som starter med fag 1. Så hvis fag 2 kommer først, det betyr at vi bare har tatt den ene eksamen. Og hvis de har tatt fag 1, men ikke tar fag 2, så ignorerer vi det. Så sorteringen forteller oss hva vi skal gjennom her. Det er andre måter å gjøre det på, sånn som du også var inne på. Du kunne gå gjennom første gang og lage et array over alle studentene, og så registrere fag 1 og fag 2. For det er klart, hadde vi hatt en tabell som sa studentnummer, fag 1, fag 2, 1, A, B, 2, A, C, kan det være 3, C, C og så videre. Det har ikke vært en oppgave. Men, som ser, karakterdata på høyskole er gitt på den formen vi får her. Og det er den naturlige måten å lage dem på. Dette ville være en veldig unaturlig måte å lage karakterer på. Så vi må starte med det vi har, men vi kunne selvfølgelig lese denne karakterdatafilen og så laget denne. Enten som en tabell i hurtiglager eller som en tabell på fil. På den andre siden, når vi gjør det her i one go, så har vi en veldig effektiv løsning. Og som virker uavhengig av hvor mange studenter vi har. Sånn, det er litt farlig å opprette et array med studenter. For klart, når vi har 2000 studenter, så vil det gå. Men hva hvis dette programmet er så veldig at vi skal selge det til Universitetet i Roma, der det er 200 000 studenter, så går det kanskje til helvete der, fordi at de ikke takler 200 000. Men dette programmet her vil takle ubegrenset antall studenter. Det går selvfølgelig senere, men det er bare one go gjennom en tabell. Så det vil gå som en drøm. Dette blir en meget effektiv løsning. Ok, da gir vi oss. Jeg skal forsøke med neste uke skal vi legge ut noen lettere oppgaver.
se, jag ska bara... Jag skulle fixa den indexen här en gång. Textpad. Eller kanske jag la in allerede. Upptagning karakter, jag ligger där. Ja, fint. Då tänker jag inte göra mer med indexen. Ja, har du ett spörsmål? Då vi, ger vi oss en skruvalyse här. Nu ser jag på den buken.